Torbjørn, unge partifeller i alle aldre hilser deg i dag. Du er blitt 80 år, og du brenner fortsatt for det du tror på, og det beundrer vi deg for, og takker deg for den store innsatsen du har gjort for partiet og bevegelsen. Ordet er ditt. Ja, partivenner. Nå holder det på å skje som faktisk skjedde da, når Jonas ringte og fortalte at jeg hadde blitt æret med det. Det er ganske stort det. Hadde jeg stått og smågrinig på talestolen, det var kløvformann på Aker, så hadde det blitt fjernet. Men det er rart med det. Jeg har hørt at samene sier, året kommer. Men det er jo sagt så veldig mye bra. Allerede. Jonas, fantastiske tale i går. Raimond i dag. Jeg satt og snakket med Gunnar Berge i går da, når Jonas snakket. Og da sier Gunnar det at han er så elegant i sine formuleringer at vi vet ikke riktig når vi skal begynne å klappe. Men det fant vi jo ut etter hvert. Nei, altså, som dere har registrert, så har jeg da blitt noen år. Og da må det vel være tillatt å mimre litt. Og det blir jo litt mimring, som dere har hørt litt om fra før. Ja. Det var hyggelig, selvfølgelig. Veldig hyggelig å komme sammen med de andre som har blitt utnevnt som æresmedlemmer, og jeg står jo her, føler jeg, som representant for alle de andre som godt kunne vært æresmedlemmer, og som etter hvert blir det siden. Jeg vet ikke, Jens, du sitter nede der, og det blir vel din tur også. Jeg meldte meg inn i AUF i 1950, Nittedal AUL. Året etter så begynte jeg i læra da, på det som den gangen het Akersmekk Verksted. Og som det ble nevnt her nå i presentasjonen, så var jo arbeidsuka på 48 timer. Og i dag er 37,5. Det er mer enn en hel arbeidsdag. Kortere arbeidsuke enn det var den gangen. Vi jobbet hver lørdag. Vi hadde ikke betalt for 1. og 17. mai og de såkalte bevegelige helligdagene. Denne økte fritiden som vi har fått, den har jo selvfølgelig veldig mye å si for den enkelte person, enkelte individ og for familien. Derfor så har jo kampen for økt fritid vært et sentralt krav fra arbeiderbevegelsen i alle år. Og det er jo vi som har vært drivkreftene. De fremste drivkreftene for å få dette til. Jeg husker jeg hadde grunnlønn når jeg startet som læreguttene på 82 år i timen. Det var ikke mye å gå på å begynne med. Men til og med var det sånn den gangen. Det er vel kanskje slutt på det. Men jeg måtte levere lønningspåsene min hjemme. Og så fikk jeg det som far og mor mente jeg trengte å ha i lommepenger. For sånn var det jo. Og det var greit. Det var sånn det skulle være.
Første gangen som jeg holdt den 1. mai-tale, det var i begynnelsen av 1960-årene. Siden den gang så holdt 1. mai-tale fra Vardø i nord til Kristiansand i sør. Men altså første gangen så sto jeg bak på lasteplanet på en bil, jeg mener, jeg husker det var nede i Larvik. Jeg var kraftig mot amerikanernes krigføring i Vietnam. Jeg var mot terrorbalansepolitikken og opprustning som jeg mente i Norge i alt for stor grad var med å støtte. Men jeg var kraftig for full lønn under sykdom. Dette var jo før folketrygden kom, og sykekassene de var kommunale. Sykepengeutbetalingen derfra den gangen var, så vidt jeg kan huske, ca. 60% i forhold til full lønn. Og det var 3 karensdager. LO og Arbeidsgiverforeningen, som het den gangen, de ble enige om å etablere en ordning med bedriftssykekasser, som ga et lite ekstra tilskudd. Klubben bak det lagde en egen hjelpekasse, der det ble trukket kontingent av hver uke, og hvor medlemmene også kunne få en liten støtte. En slik ordning hadde vi også inne i rørleggeverkstedet, der jeg jobbet. Vi valgte en såkalt underkasserer til å administrere denne kassa. I mange år så var det en kar som het Asbjørn. Han hadde en blekkeske i baklomma som det hadde vært blå mix i, der han samlet inn og delte ut penger. En ganske oversiktlig ordning. Kristian, tieren. Fritjof, du skylder for forrige uke også. Det var slike forhold som var grunnlaget for de første fagforeningene i landet. Men la nå denne blekkesken til Asbjørn symbolisere solidariteten i praksis. For både folketrygden, hele NAV-systemet og andre sosiale og velferdsmessige ordninger, de startet med denne blekkesken. Nå har vi mye kortere arbeidstid. Vi har lengre ferie og en del andre endringer som har stor sosial og velferdsmessig betydning. I dag har vi full lønn under sykdom, og mye, mye annet kunne vært nevnt. Dette er noen få eksempler på min faglige og politiske reise gjennom disse årene. Og det er sånne ting som vi snakker om når vi prater om å legge stein på stein. Disse sakene er så å si grunnmuren for det økonomiske, sosiale og kulturelle dansegulvet som Jens blant annet snakket om i sin tale på forrige landsmøte. Et dansegulv som skal være solid, der folk kunne føle trygghet i hverdagen, og som han sier, derfra også kunne danse sine egne liv. Men vi må hele tiden forsvare den grunnmuren. Den er nå under angrep, det har vi hørt i Jonas innlegg, blant annet. Blant annet gjennom endringer i arbeidsmiljøloven. Og ikke minst når det gjelder arbeidstidsbestemmelsene, når vi snakker om folks fritid. Da jeg arbeidet med loven i 76-77, så forsterket vi bestemmelsen om prøvetid som var i den gamle arbeidsmiljøloven. Prøvetiden den var på 6 måneder, og arbeidsgiver kunne si opp arbeidstaker i perioden uten å måtte oppgi grunn. I praksis så kunne dette fungere da, som midlertidig ansettelse. Så vi endret da, eller innførte en ny bestemmelse i arbeidsmiljøloven, som fastla at dersom du skulle sies opp i prøvetid, så skulle gis en begrunnelse, og den skulle være saklig i lovens forstand. Det er mange som er ute etter å angripe disse ordningene nå. Det er enkelte partier som vil redusere
blant annet sykepengeutbetalingene til 90% og innføre karensdager på nytt igjen. Men dette er en av de aller viktigste steinene i grunnmuren. Og det er viktig at vi alle føler ansvar for de sosiale og velferdsmessige ordninger vi har greid å kjempe gjennom og slåss gjennom her i Norge, inklusiv sykelønnsordningen. Nå har jeg i avisen din senere sett at vi har sett en økende grad av misbruk av disse ordningene, og dette skal og må det slås hardt ned på. For dette misbruket møllspiser disse ordningene fra den siden. Og så har vi de store angrepene fra våre politiske motstandere på den andre siden. Så vi har alle ansvar for å holde dette her i orden, sånn at ikke grunnmuren så å si blir møllspist og ødelagt, for da blir det ikke noe dansegulv. Og Jonas var inne på i sin tale i går, kanskje dette dansegulvet vårt enda ikke er stort nok. Det er noen som ikke har kommet oppå der enda. Og vi må i alle fall lage det så stort, og sørge for å ha en sterk hand som blir rakt ut for dratt dem oppå, som ikke har fått plass der enda. Så det er altså de fremtidige oppgavene vi har på det området. Sørge for at dansegulvet er stort nok sånn at alle får plass. Og så må det ikke være sånn at noen begynner å ta så stor plass oppå der, at de skubber ned de andre. Som sagt, i rørleggeverset så hadde vi en Asbjørn. Han passet på. Han var et levende symbol på denne solidariteten. I dag er disse ordningene store, omfattende og ofte kompliserte, og på den måten har de kanskje blitt anonymiserte for veldig mange. For jeg så en Asbjørn. Men hallo, folketrygden, hvor er du ennå? Det er så vanskelig å få øye på den. Og det skulle vi kanskje arbeide litt med, slik at alle fikk et nære og mer reelt forhold til disse sakene. For det er vel en del mennesker, har jeg lagt merke til i dag, som går rundt og tror at disse sosiale ordningene er noe som er regnet ned fra skyene eller kommet seilende på en fjøl. Det er det ikke. Det er arbeid som har foregått fra den gangen da Asbjørn gikk med bleksekesken i lomma ned på Aker og mange andre steder som hadde sånne ordninger. Jeg vet ikke om dere så her for noen dager siden i Verdens Gang, ganske stort oppslag, at Fredrik Hauge Bellona mener at jeg er den beste miljøvernministeren som vi har hatt i Norge siden miljøvernministeren ble opprettet. Jeg har jo selvfølgelig ringt til Fredrik og takket for dette her. Og vi har vært mye uenige, men vi har også vært enige. Og vi var helt enige i det siste spørsmålet. Men uansett denne kåringen, så gir meg en liten anledning til å si noen ord om stadig utsang fra politiske konkurrenter og deler av media om at Arbeiderpartiet er en miljøsinke. Det har ingenting med de faktiske forholdene å gjøre. Det som er riktig, det er at alle de store og tunge grepene i norsk miljøpolitikk, det er tatt og gjennomført når Arbeiderpartiet har hatt regjeringen. Jeg kunne nevne mange. Jeg nevner Alta, Hardangervidda, Dagali og Veig, som Gro gjennomførte i sin tid som miljøvernminister. Etter Alfa-striden la Gro også fram forslag om samlet plan forvaltning av norske vassdrag.
en systematisk katalogisering av alle vassdragenes vernegrad og rekkefølgen mellom dem. Og det er det politikken når det gjelder vassdragsspørsmålene er basert på i dag. Sissel Rønbeck tok initiativet til å gjennomføre flere større verneplaner. Hun tok også initiativet til de første forsøkene på kildesortering og gjenvinning, som jeg fikk anledning til å gjennomføre. Det skjedde gjennom den første og hittil eneste stortingsmeldingen om norsk politikk på dette området. I dag er vi helt i Europatoppen, for ikke å si verdenstoppen, når det gjelder å gjøre avfall til en ny råvare for industrien. Det vil være viktigere enn noen gang å forstå at det vi tar ut av naturens primære ressurser for å videre bearbeide dem, det må vi ha inne i kretsløpet lengst mulig. Det er nemlig ikke uendelige ressurser her på denne kloden, selv om det er noen som synes å tro det også. I begynnelsen av 90-årene så tok vi initiativet til å redusere bruken av avfallsdeponier, og etter hvert er det innført en prinsipiell formud mot avfallsdeponeringer. Klimagassutslippene fra disse avfallsdeponiene er blitt redusert med 40% fra 1990 og fram til i dag. Disse utslippene representerer med 700 000 tonn CO2-ekvivalenter, og det er nesten like mye som utslippene fra 300 000 personbiler. I dag har vi 50 000 elbiler, og litt mer enn det, men det er langt fram til vi får de 300 000 som bare disse avfallsdeponiene representerer. Det viktigste virkemidlet, nå begynner jaggu denne her taltoren og dette fra hverandre. Jeg husker han Martin Kolberg som har vært her på talsoren før meg. Han sa en gang jeg skulle opp og holde tale, at nå må vi se å få vekk mikrofonen og vannkaraffelen og blomsterbuketten. Det viktigste tiltaket mot klimagassutslipp som vi har gjennomført i Norge er CO2-avgiften. Det var vi som innførte i begynnelsen av 70-årene. Flere europeiske land fulgte etter, men først og fremst de nordiske da. I 1992 ble FNs første klimakommisjon undertegnet på den store miljøkonferansen i Rio. Det var jeg som på vegne av den norske regjeringen som undertegnet denne konvensjonen. Som sikkert noen av dere har sett enkelte steder, så har jeg blitt litt sånn såret av ombråten, fordi det av og til sies at Børge Brenne er den miljøvernministeren som har vernet mest i Norge. Han Børge Brenne er en veldig hyggelig fyr, og jeg liker han godt. Men det er med respekt å melde slik at det Børge Brenne har stått for er snorklipping på verneprosjekter som ble lagt frem i en stortingsmelding nummer 62 i 1992. Men det er jo sånn dette systemet er da. Så både Børge Brende og Knut Arild Hareide inviterte meg til å besøke noen av de områdene som de klippte snore på, som jeg har glemt. Og jeg klippte også snore, i alle fall et par stykker, på verneområdet som Sissel hadde tatt initiativ til. Så sånn er det. Men det jeg vil ha fram, det er at den stortingsmelding nummer 62 som vi la fram, den dobla verneareal i Norge fra 6,5% til 13,5%. Det er den største verneplan som er lagt frem noen gang. Og med sånne ting som dette her, så finner vi oss ikke i å bli kalt for noen miljøsinker. For jeg bare spør tilbake igjen, hva i all verdens rike er det de andre gjort? Hva er det de har fått det for noe? Ingenting. Ikke noe. Det er ikke et eneste stort grep i miljøpolitikken som de har fått til i det hele tatt. Og Venstre, og for så vidt SV og for denne saken skyld, de jamrer seg om at de er miljøpartier og de skal ordne opp i både det ene og det andre. Ja, da får de sørge for å bli så store da, at de får...
Holdt på å si, det er jo for så vidt ikke vårt problem. Men vi kan bare konstatere at det er vi som har fått den tilliten opp gjennom årene til å gjennomføre blant annet disse tingene som jeg har nevnt nå. Og jeg kunne holdt på mye lenger å nevne sånne eksempler. Men da måtte vi utvide landsmøtene i alle fall med en dag til, så det... Jeg nevnte at jeg har holdt mange 1. mai-taler rundt omkring i landet, og deltatt på hundrevis av partimøter. På disse møtene så sang vi mye, i alle fall før. En sang som jeg likte godt var «Jorden er en stjerne», skrevet av vår egen, holdt på å si, husdikter Dagfinn Rimestad. Ja, denne stjerna, det er en klode som hele menneskeheten eier sammen. Den hverken vokser eller krymper. Om noen få år så vil det bo 10 milliarder mennesker her, og vi skal leve av det denne jorda kan gi oss. Og helst skal det være noe til alle. Det er ikke nå. Noen har mye, andre har nesten ingenting. Arbeiderbevegelsen ble dannet av såkalte småfolk, som også Jonas og andre har vært inn på. De årganger og generasjoner som har fulgt etter de aller første, de har utrettet store ting. Arbeiderbevegelsens historiske oppdrag i framtiden blir derfor å utrette store ting for de som er småfolk i dag, og de aller fleste av dem bor ikke i Norge. Derfor så var det godt med de 10.000, Jonas, som du kom i går. I går så sang Odd Nårstoga en sang da både om fellesskapet og appellen til å ta vare på økologiske systemet og naturmiljøet vårt. Det er det vi er en del av alle sammen. Jeg vil kanskje lese noen linjer fra en annen telemarking. En dame, Haldis Moen Vesås. Hun har skrivet et dikt som heter «Tung tids tale». Og det kan vi gjøre om til en tale for en god framtid. Det avhenger om vi blir sånn som hun skriver i dette diktet sitt. Det heter ikke «eg» noe lenger. Heretter heter det «vi». «Eig du lykka di, så er du ikke lenger bare di». Alt det som bror din kan ta imot av lykka di, må du gi. Alt du kan løfte av børa til bror din, må du ta på deg. Det er mange kring deg som frys. Vær du et bål, strål varme fra deg. Hender, finn hender. Herd stør herd. Barn slår, barm slår varmt imot barm. Det hjelper deg litt, noen få forfrosne, at du er varm. Ja, det er sant. Det hjelper deg litt, noen få forfrosne, at du er varm. Og dette er jo sjela vår. Det er sånn vi vil være. Og derfor så skal jeg også ta et lite vers til. Annen Dagfinn, du må love meg en ting, Jonas. Neste landsmøte skal den sangen stå i programmet for landsmøtet. Nei, nå blir det så mye trøbbel med denne talestolen at jeg går til det skritt og ønsker dere alle et fortsatt godt landsmøte. Og takke så mye for oppmerksomheten.